Ja, vi får begynne oss det. Vannakam, NDPR Kamsi, når man det Oslo Odevi Meier, eller det Odevi Modelver. Ippe korona har litt lavande, nangal en, altså, maner som er i det bildingle, i det vel ser muligheten, når vi ikke enda vel ser noen. Men indekke maner som er meeting er dekket, av den alle, i det city hall ikke vandre ikke. Halla! Så, i det der en dafis, og du ikke kan ha dem. வளமைய எந்த வேலை வந்து சமூகத்தில் நடக்கிற அதாவது நாங்கள் முதல் எப்படி மக்களை நேருக்கு நேர் சந்திச்சோமோ அது அது இப்போ கஷ்டம். ஸோ நாங்கள் இன்டர்நெட் மூலமாக தான் எல்லாரையும் சந்திக்கணும். De aller fleste er jo vant til at det er i bystyresalen. Men vi er ikke i bystyresalen i disse dager. For bystyresalen er gammel, ikke sant? Så du har, det er tepper og sånt som gjør det vanskelig med rengjøring. Så man burde være litt mer obs på i disse dager. Ta vel litt antibac. Hva lukker det nå? Sånn. Da skal vi sitte her etterpå. Da sitter Meirum, Odevi Meirum, Mele, over Kartin Taliverhullum, Sotti. Andra var hele bandet, Mitje Ellarum, Teamsle, Kalender Kolvinum. Gleder du deg til møte? Ja, altså det er alltid gøy med møter og liksom veta ting, og sørge for at kommunen fungerer videre. Det tror jeg liksom er givende for oss som er lokalpolitikere. Hva synes du har vært utfordrende i den perioden? Jeg er veldig glad i folk. Jeg er ikke akkurat i Europa. Jeg er ikke restaurant på Europa, men jeg er ikke town på Europa. Jeg er ikke eller er det en tri i Europa? Adi på seg er mulighet, eller er det en tri i mulighet, eller er det en yrke i mulighet. Enda andre var hele den smittekolen. Så egentlig, jeg ble den virpen i Rundalen. Må droppe det, liksom.